et svin ifra Vestlandet. Jeg vokste opp i et ganske grisgrendt strøk. Men som ung hadde det ganske bra. Ja, det er god plass i binga, mye tørrstrø, og mommi hadde patta nok til oss alle. Ja da, men det var mye felt òg. Jul 92, og mommi på lite parad. Glasert med eple i kjeften og persilletusker i øyro. Men hun var et fredfullt slakt. Ja, ja, ja. Burhøns hadde ille òg. En gang jeg var hos veterinæren, så traff jeg en stressa høne fra Hurdal med utlagte eggstokker. Vi er i samme bransje, vi kakla høna, egg og bacon. Å ja, sa jeg, for deg er dette der bare et dagsverk, men for meg er det pinadø et helt livsverk. Det må være klart, altså. Å, vesta, vesta svin, hvor fin du er. Jeg ser deg her, så køller du jo fri. Hei, Sugrid! Hei, Sugrid! Å nei, nå hadde jeg griseflaks, der er du. Her er jeg, jeg var nett på vei bort i binga til deg nå. Ja, men jeg orker ikke gris i dag. Hvorfor ikke da, da? Nei, for jeg skjønner, jeg hadde mareritt i natt. Jeg drømte om medistepølser, og du var innblanda. Nei. Ja, du vet livet etter dette her for oss griser, det er jo reine farsen. Ja, det er forstås. Det er jævlig, vet du. Hva står hvor, Marion? Ja, det står der i avisen at de vet alle amerikanere griser som kjæledyr. I Amerika? Ja, du vil ferdig utkonkurrere hunden. Ja, så det er nemlig allergisikre. Og liker å bli klødd og kost og grisa med. Nei! Nå må du holde fingrene fra fettet. Og dere tenkte den som kunne ha blitt stuegris i Amerika. Disse gristinningene framfor spisen. Ja, og jeg sprek og råseks i svinepels. Ja. Gå for musikal en gris. Ja. Og se porkografi. Kjøre dollargris. Ja. Med piggdekk, da. Ja, jeg tror det. Ja, det må være piggdekk. Ja, ja. Ja, nei, nå tenk vi med oss alt vi har sylta ned, og så valgte vi av gårde til Amerika. Nei, vent da. Er det rett å svikta fosterlandet? Vi svikta då ingen. Nei, alt vi har fått er store ord og fett flest. Hei, dere! Vi ringer til han president Bill Swinton og spør om det er plass til fred der borte. Ja! For han var jo svær gris sjæl han før han ble president da. Og det er det de kaller arvet etter Kennedy. Ja, ja! Presidentene der borte har hatt svin på skogen. Nei, det ikke riktig. Han har ikke hatt meg på skogen ennå. Og hva mener du med det, da? Da kan jo vi bare reise til Amerika og bli kosedyr da, da. Ja, ja, det er ja. Snart er vi der på Ellis Island. Du drøm for små norske griser. Se vei i Manhattan. Grisete med kjempekorte letter. Grisen vil nå bli noblesser. Vi velges inn i kongressen. Svin har så mange talenter. Snart er vi blitt presidenter. Nå har vi en til Amerika. President rett i Amerika. Kungen er rett i Amerika. Kungen er rett i Amerika. Jeg er nytt i Jeg er nytt i Svevetom og jeg svever av sted. Helt vanvittig, men jeg vet at det er stor suksess. Jeg har fatter, mange fatter. Går i fatten, blir sikkert for sjokk. Når Gud fatter at de to hun har et navn fra vårt. Yeah!
plass for all. Yeah.